Preben, jeg foreslår litt mer sånn stille klapping og litt mer peke mot kamera. Preben, jeg var litt fisk. Godt spørsmål. Ok, ja vel. Her står vi med sjåføren som i... Preben, jeg var litt fisk. Godt spørsmål. Ja vel, her har vi sjåføren til... Det er feil manuskriptet jeg har skrevet. Her har vi sjåføren til kjesk.com-bilen. Ja, og så føler du deg foran konkurransen. Hei, gleder meg. Ja. Koksokker, nå kommer det bil. Ja, hvordan føler du deg for en kveldskonkurranse? Ja, hjelp deg. Du, den der nesa er jo helt på feil sted. Ja. Ok, det er det. Ja, ja, ja. Du må være oppe. Ja. Ja, jeg tror det er noe her vi kan bruke. Ja, ja, ja. Få deg ut der. Nå drar den meg over. Ja. Ja, men, ja, jeg har noe her som jeg tror vi kan bruke oppi her. Faen! Jeg har noe i den sekken som vi kanskje kan bruke, skal vi se. Ja, det som er så flink det. Mot kamera. Jeg var litt fisk. Godt spørsmål. Det er feil manuskriptet jeg har skrevet. Så litt. Mot kamera, sagt. Hva? Face cam. Preben, jeg var litt fisk. Det er feil manuskriptet jeg har skrevet. Mot kamera. Godt spørsmål. Det er feil manuskriptet jeg har skrevet. Og så klapper vi litt. Og så en gang til. Sånn. Det er feil manuskriptet jeg har skrevet.